Altså det som på en måte skaper problemer i utgangspunktet, det er jo slik disse utfordringene ser ut. De er komplekse, og de er uforutsigbare. Og så er det ikke sånn at liksom, har du definert utfordringen, så har du på en måte forstått dyret, kan du si. Slik er det ikke. Altså disse utfordringene, de utvikler seg konstant. De har veldig mange sånne forskjellige fasetter. Det er mange interessenter knyttet til disse utfordringene. Det er mange grunner for at vi har det som en utfordring. De har mange symptomer, og de har også veldig mange potensielle løsninger. Så dette er jo på en måte kompleksitet i praksis. Vi prater veldig masse om kompleksitet, men dette er kompleksitet i praksis. Og dette er på en måte, man vet hva dette er, altså det er på en måte et definert konsept. I forskningslitteraturen så kaller vi det wicked problems, eller ill-structured problems. Så det betyr at, og dette er noe som vi har på en måte hatt forskning på i mange år, så det er ikke noe nytt fenomen. Men fortsatt så har vi på en måte ikke klart å utvikle god teori i forhold til hvordan vi på en måte kan håndtere dette på en bra måte. Og det er mange grunner for det. Så hva er det som kreves da hvis vi skal håndtere disse her komplekse, uforutsigbare problemene? Jo, i hvert fall en ting som vi vet helt sikkert er at mange spesialister de må samarbeide. Og det kan høres ut som det, ja, men det må jo være greit, men det er ikke greit. For veldig ofte så er det slik at de forstår ikke hverandre, ikke sant? Så en spesialistgruppe prater om et tema, en annen spesialistgruppe prater om et annet tema. Og så er det liksom ingen mellomledd mellom deg som gjør, som kan oversette og få deg til å forstå hverandre. Så det er på en måte begynner da den første utfordringen. Og så er det jo også sånn, vet du, at spesialister, altså det vet du jo alt om som er professor, altså vi mener jo selv at vi alltid har rett. Så derfor er det ikke alltid at vi er så villige til å høre på alle andre. Så det kan være et problem. Og så er det jo slik, ikke sant? Altså, du kan si at jeg er en talsperson, altså jeg er egentlig liksom, jeg liker ikke så godt organisasjonsstruktur, så det kan jeg bare si meg en gang. For det er på en måte noe som binder oss fast i forhold til å gjøre arbeidsoppgaver på både en konstruktiv og effektiv måte. Men vi må jo ha organisasjonsstruktur på en eller annen måte. Men poenget er at den blir jo da ofte en hemsko for dette type arbeidet. For det er liksom ikke mitt ansvar. Jeg skal ikke blande meg inn i hva andre driver med. Lederen min vil ikke at jeg skal samarbeide med deg, og så videre. Der har du det gående allerede. Og dette er knyttet til små utfordringer. Så altså, vi må på en måte tenke mer sånn økosystem. Vi har på en måte noen problemområder, og da må vi samarbeide, må vi få til samarbeid mellom ulike organisasjoner og ulike bransjer. Og dette med åpenhet, det er veldig vanskelig. I byggenæringen nå så driver jo veldig mange av virksomhetene med forskjellige typer digitaliseringsprosjekter. Det er jo i byggenæringen, så det er på en måte plottet som en av de næringene som mest sannsynlig vil få størst effektiviseringsgevinster ved å digitalisere. Så det er klart at mange av aktørene er veldig opptatt av dette her. Men det som skjer da i de studiene vi gjør, det er at de tenker veldig innenfor organisasjonsgrensa, ikke sant? Nei, altså finne på noe nytt, så er det i hvert fall jeg som skal ha fortjenesten av dette nye. Men poenget er at liksom, hvis du skal utvikle en ny forretningsmodell, så må du ofte samarbeide med andre. Og dette er på en måte, den holdningen der blir en hemsko. Så vi må tenke mer åpen innovasjon, og på en måte mobilisere folk for å få til kreativitet. Og det krever også intens læring. Altså, disse store utfordringene, hadde vi hatt løsning på det, så hadde det jo ikke vært noen utfordring. Og det er på en måte en innsikt som også er vanskelig for mange å forstå, ikke sant? At vi vet ikke hvordan vi skal gjøre det, så vi må på en måte tåle å leve med den usikkerheten, og vi må på en måte være i den prosessen for å på en måte lære hele tiden. Og det krever intens læring. Det er utfordrende for mange å sitte i en sånn situasjon. Og man gir fort opp, for man føler egentlig ikke at man kommer så mye fremover, kanskje. Men altså, alle kan ikke jobbe med alt knyttet til disse utfordringene.
Så det som en viktig måte å organisere dette her på, det på en måte å splitte det opp i mindre sånne arbeidsgrupper. Og Amy Edmondson, hun bruker et eksempel mye i sin forskning. Dere husker kanskje disse chilenske gruvearbeiderne som satt langt under jorda, og alle sammen var i live, men de klarte selvsagt ikke å komme opp av denne gruva. Og det et sånt eksempel på hvordan ulike spesialistgrupper går sammen for å prøve å finne ut av hvordan er det vi skal få ut disse gruvearbeiderne. Det selvsagt en veldig spesiell situasjon, men det på en måte en ekstrem beskrivelse av egentlig hva som kreves for at dette skal kunne være mulig å gjennomføre. Men disse gruppene kan ikke jobbe bare hver for seg. De må koordineres for at du binder ting sammen. Og den koordineringen kan kanskje skje veldig sjelden, den må skje faktisk ganske hyppig, slik at en gruppe ikke liksom fortsetter å jobbe på et spor som egentlig ikke leder til noe, ikke sant? Slik at det må på en måte være jobbe for seg selv, komme sammen, jobbe for seg selv, komme sammen, ikke sant? Sånn hele tiden. Og kanskje også tenke på at vi må bytte litt på disse folkene i disse gruppene. Fordi at vi vet, ikke sant, fra kunnskapsledelseslitteraturen, at kunnskap den lagres ikke bare i strukturer og systemer, den lagres i huene til folk, og ikke minst den lagres i nettverkene. Så liksom skal de dele kunnskap, så må de på en måte kanskje jobbe litt på kryss og tvers også. Og det som skal til her, ikke sant, den koordineringen vi prater om her, det er gjensidig, altså at de er gjensidig avhengig av hverandre, og det må skje en gjensidig tilpassning over tid. Ok, så dette er fint, sant? Det er dette vi skal prøve å få til da. Tror dere det er lett? Nei, det er ikke lett. Så hva er det da som egentlig kreves? Jo, altså det er egentlig to ting vi må tenke på. For det første så må vi tenke på at vi må ha et godt samarbeid innen hver brikke. Ikke sant? Så vi kan tenke på dette som et puslespill egentlig. Så i disse her arbeidsgruppene så må samarbeidet fungere godt. Ikke sant? De må på en måte, altså hvis det preget av masse konflikter og uenighet og masse rabalder, så kommer det ingen vei. Ikke sant? Så gruppeprosess, gruppedynamikk og slike ting er veldig viktig. Og så må disse puslespillbrikkene passe sammen. Og det skal jeg da fokusere litt på nå. Hva er det som kreves for at vi skal få til det gode samarbeidet inni disse arbeidsgruppene? Og hva er det som kreves for at vi skal få til dette gode samarbeidet på tvers av disse arbeidsgruppene? Så nå kommer vi da litt sånn inn på den forskningen som blant annet vi driver med da, i Senter for byggenæringen. Så hvis vi da ser innad de der forskjellige arbeidsgruppene, nå kommer det en god del tekst, og dette er litt mer sånn teoretisk, ikke så mye bilder, men det er litt viktig å få det med. Det som vi har sett i vår forskning, altså i sånne arbeidsgrupper, altså for eksempel hvis du jobber med å skal bygge et la oss si en litt sånn komplisert brostruktur. Og der går det mange spesialister inn for å jobbe med å bygge den. Det som er veldig viktig for at dette skal fungere bra, det er at det har et felles mål. Og det er ikke selvsagt, fordi at i slike organisasjoner, så er det slik at altså, prosjektet er jo en organisasjon i organisasjonen. Og de ulike som jobber sammen i dette prosjektet, de kommer fra forskjellige organisasjoner, og de har ulike krav fra sin organisasjon. Og ofte så er det slik at organisasjonsmål kanskje står over prosjektets mål. Det høres ganske rart ut, men slik kan det ofte være. Så det er der på en måte, det der på en måte problemet i forholdet organisasjon, og det å liksom ha sånne arbeidsgrupper som går på kryss og tvers, det er ofte et problem. For du får ikke det der felles målet. Så det å utvikle det felles målet, si at vi skal bygge denne fantastiske brua, vi skal levere god kvalitet, vi skal levere den på tid, og vi skal levere den innenfor budsjett. Og vi skjønner at hvis vi skal få til det, så må vi alle sammen samarbeide godt. Så du må liksom sette det problemet du skal løse, det må du sette som et felles mål. Og det må ikke bare, folk må ikke bare si ja, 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 ja. Men så går det på bakgrunnen, så gjør det noe helt annet. Det må virkelig være slik at det har et felles mål. Så det er en viktig premiss.
Og så det også veldig viktig at folk som med i disse gruppene kompetente. Det faktisk helt avgjørende. Og mange kan lure på, ja, men det uvanlig da, at folk ikke kompetente? Ja, så det varierer, jeg vil si det. De må liksom kunne faget sitt, de må virkelig være spesialistene, ikke sant? Og det ikke bestandig at det det. Det kanskje ikke personene sin skyld. Det kan også være at det ikke blitt fått tilstrekkelig opplæring. Kanskje det sånn at den organisasjonen som det en del av har et kapasitetsproblem, så det kan ikke bruke sine beste folk på alt, ikke sant? Og derfor så får du kanskje folk som egentlig ikke har på en måte nødvendig faglig kompetanse. Og hvis det skjer, så vil det ikke gå så bra, egentlig. Og så dette her med å være løsningsorientert. Fordi, ikke sant, hvis dere husker tilbake til disse her komplekse, uforutsigbare problemene, så det sånn at ja, du tenker kanskje nå har vi løst en utfordring, men så dukker det opp en ny en. Ikke sant? Det veldig typisk. Slik at du er på en måte, du er ikke ferdig før du på en måte har løst oppgaven. Ikke sant? Og det krever veldig høy grad av løsningsorientering. Og det et veldig interessant temaområde. Og vi driver nå og jobber sammen med da blant annet det miljøet på Harvard for å prøve å finne ut av hvordan skal vi på en måte operasjonalisere denne løsningsorienteringen. Dette fersk forskning, det ikke publisert enda, men vi driver og jobber med det. Vi har gjort masse case-studier for å prøve å forstå løsningsorientering. Og så basert på det, så prøver vi da å lage noen sånne mål, så vi kan på en måte måle det mer presist enn det som vi gjør i dag. Men i alle fall det som vi vet som inngår som dimensjoner der nå, det det at du tar felles ansvar for den utfordringen, og ikke fordeler ansvaret individuelt på de ulike. Mange vil da si, ja, men hvem da ansvarlige? Ja, det den gjengen som løser den jobben som ansvarlige. Så du behøver ikke være knyttet til en person. Det kan veldig fint være knyttet til et team. Og så må dere se på hverandre som partnere. Altså, det vil si at dere må på en måte respektere at Ola han kan det, Hans kan det, Randi kan det. Ikke sant? Og respektere hverandres kunnskap og se på hverandre som partnere. Og så det veldig viktig å være nysgjerrig. Ikke sant? Altså rett og slett være litt sånn type forskertype, ikke sant? Også, ok, hvordan kan vi løse dette problemet? Ja, altså vi vet ikke, men liksom den der holdningen med å være nysgjerrig og søkende og spørrende, den veldig viktig, har vi sett i den løsningsorienterte atferden. Og så det der med å bidra med konstruktiv input. Altså hele tiden det problemområdet som man ønsker å løse, det det som i fokus, og du på en måte legger til side en del av der liksom, ja, jeg har lyst til å fremstå som flink, og jeg vil være flinkere enn den. Ikke sant? Altså masse sånn negativ gruppedynamikk som folk kan oppstå i sånne grupper. Invitere til deltakelse, og så det slik at gruppa selv ikke besitter folk eller kompetanse i gruppa, så inviter andre inn. Ikke sant? Det liksom problemet som står i fokus. Og det bør heller da å bidra, enn å på en måte komme fram med den beste løsningen. Dette i alle fall så langt det vi på en måte klarer å operasjonalisere løsningsorientering som. Men som sagt, dette arbeid nå kom alle samtidig. Det var ikke meningen. Så det da psykologisk trygghet i relasjonene, det veldig viktig. Og dette vet vi jo fra forskning, at hvis du føler deg utrygg i en gruppe, så bidrar du ikke positivt til arbeidet i den gruppa. Og psykologisk trygghet kan for eksempel være at det ok å komme med ideer som ikke nødvendigvis fullstendig gjennomtenkte, men du kaster dem på en måte ut. Du ikke redd for å dumme det ut. Det lov å gjøre feil. Det altså rett og slett, jeg tror alle som har på en måte vært og jobbet i en gruppe der vi føler at vi kan på en måte utnytte vårt eget potensiale, det ofte en sånn situasjon der du føler at du psykologisk trygg. Du på en måte ikke redd for å bli dolket i ryggen. Du føler liksom at du jobber på en måte med arbeidsoppgavene, og det det du holder på med. Og så det ikke alt mulig annet rart som foregår rundt det.
Så dette psykologisk trygghet, det på en måte, det særlig hun Amy Edmondson da, hun har forsket på dette i alle de år, så hun har en bra operasjonalisering på dette her som vi fint kan bruke. Så det dette her med respekt for hverandres spesialiteter, ikke sant? Det veldig viktig. Og det veldig vanskelig i sånne tverrfunksjonelle team. Fordi at hvis du ikke helt skjønner hva de andre kan, så kan det også være vanskelig å på en måte utnytte de spesialitetene. Så dette vet vi masse om fra kunnskapsledelsesitteraturen, at vi nødt til å skape forbindelseslinjer mellom forskjellige kunnskapstyper i en organisasjon eller i en sånn gruppe. Ja. Nysgjerrig løsningsorientert, informasjonsflyt som presis og til rett tid. Altså det som vi vet veldig ofte, at ting går galt, for eksempel i sånne type arbeidsprosesser rundt for eksempel sånne komplekse byggerier, det at folk rett og slett ikke får den informasjonen de trenger til den tida de trenger det. Og i byggenæringen så fører det faktisk ofte til at ting bygges feil, og at du da må gjøre ting om igjen. Så det kan for eksempel være at du sitter på en gammel tegning, man har ikke vært flinke nok til å merke versjonene på tegningene, og man sitter på gamle tegninger som gjør at man da setter i gang og bygge etter en gammel tegning, og så det ikke den som egentlig gjelder. Og her kan selvsagt da digitalisering kanskje hjelpe oss til å forbedre akkurat det da. Men at informasjonen flyter sømløst og greit i relasjonene, det ganske viktig. Og den siste, tempo og framdrift. Altså, veldig mange, altså det vi ser på med veldig mange sånne utviklings- og innovasjonsprosjekter, at den ofte at det tar for lang tid. Altså, det liksom sånne ting som folk skal gjøre på siden av sin nåværende arbeid, og de gjør det når de på en måte har tid. Og da fører det også til at folk jobber ikke i takt, de jobber i utakt. Og dette tværer ut, og det ingen framdrift, og til slutt så liksom går energien ut av alle som involvert i dette her. Så det å ha liksom tempo og framdrift, og ha liksom sånne ofte avsjekkinger underveis, det viktig. Så det viktig å kjøre på. Ikke sitte på gjerdet og vente og la det tvære ut. Så dette innad i de forskjellige arbeidsgruppene, altså dette innad i sånne taskforce som du på en måte bruker for å løse det større komplekse problemet. Og så, hva som skjer mellom? Jo, altså det som da ofte problem, dette bildet her, jeg har stjert det fra en god kollega i byggenæringen, synes dette illustrerer kjempegodt det vi prater om. Altså, hvis vi i en sånn situasjon der alle sitter i hver sin båt, da blir det ikke mye koordinering og samhandling og samarbeid, og da blir det heller ikke mye løsninger. Det også slik at vi kan for så vidt sitte i samme båt, men vi har veldig forskjellige interesser. Sant? Så for eksempel i et byggeprosjekt så kan det være slik at nei, jeg tenker mest på hvor mye fortjeneste min virksomhet får ut av dette prosjektet, og så kommer på en måte den arbeidsoppgaven som vi egentlig skal løse, den kommer i andre rekke. Og grunnen til at jeg tenker sånn er fordi at min bonus er koblet opp til hvor godt vi gjør det i dette prosjektet. Ikke sant? Sette seg selv først, får han problemet. Men det som vi ønsker, ikke sant, det at vi skal være, sånn som i en sånn ro-konkurranse, effektivt, og vi skal være i takt. Ja. Og hva det som skal til for at vi skal få til det, da, at disse arbeidsgruppene ikke blir sånn som dette her, eller dette her, men at de jobber mer effektivt og i takt? Jo, igjen, dette med felles mål, altså hovedproblemet som vi jobber med, det det som må være i fokus. Så alle må på en måte føle eierskap til det problemet. Og det er klart at det, altså, hva det som skal til for at du skal føle eierskap til et sånt problem? Jo, det må appellere til noe mer enn ytre motivasjon. Det må appellere til mer sånn indre motivasjon. Dette virkelig en sak du brenner for. Dette har du lyst til å finne en løsning på. Du stolt av det arbeidet som du kanskje skal gjøre her, ikke sant? Og det gjør på en måte at du legger inn en ekstra
ekstra lille innsatsen som kreves. Men dette krever også at problemet forstått, ikke sant? Og at det ganske tydelig og enkelt. Og det jo en kjempeutfordring med disse her komplekse og uforutsigbare problemene. Men det klart at for eksempel hvis vi ser på klimaendringene da, så jo veldig masse av disse her statistikkene som vi nå ser, ikke sant? Altså det vi, for oss som driver å jobbe med klimatilpassning, ikke sant? Der vi ser på en måte hvor mye det eskalerer, for eksempel i forsikringsutbetalinger, på grunn av disse styrtregnsperiodene som vi har for eksempel her i Oslo. Og det jo på en måte en motivasjon i seg selv, og på en måte få gjort noe med det, fordi det setter også, i verste fall, så kan dette sette liv og helse i fare. Så vi må på en måte finne noen sånne som på en måte gjør at vi brenner for det, og finne en løsning på det. Det som jeg sier, hyppig koordinering, altså hvis vi møtes veldig sjelden, så det en stor sannsynlighet for at disse ulike grupperne, der kommer til å utvikles i ulike retninger, og arbeide med litt sånn forskjellige ting, altså det går liksom i forskjellig retning. Og det klart at disse chilenske gruvearbeiderne, altså det var på en måte veldig sånn tydelig, altså de måtte ut fort, ikke sant? Ellers så ville de ikke overleve. Og det klart at det var på en måte en kontekst, ikke sant, som gjorde at det var lettere å få til både det med felles mål og behovet for å forstå behovet for hyppig koordinering. Mange sånne problemer som foregår i mer organisasjonsrammer er ikke av den art. Og derfor så betyr det at vi må kanskje gjøre en ekstra effort for å få dette her til å fungere. Løsningsorientert her også, det må vi være på alle nivåer, både innad i grupper og mellom grupper. Så det er egentlig akkurat det samme det handler om. Og løsningsorientert da i forhold til problemet. Læringsorientert, ikke minst. Fordi at ingen vet i utgangspunktet hvordan vi skal håndtere denne utfordringen. Sånn at det å være med på denne jobben, det selv om du spesialist, selv om du kjempegod, så det slik at du kommer til å lære masse nytt underveis i den prosessen. Og det å lære nye ting kan noen ganger være litt smertefullt, for det mye tryggere å forholde seg til noe du allerede kan, enn noe du ikke vet. Slik det. Mange av oss jo ikke på skolebenken lenger, men husker det kanskje fra studietida at det å lære seg noe nytt, det kunne kanskje noen ganger være litt ubehagelig, og ikke så veldig ålreit. Det å vise hverandre gjensidig respekt, har vi finnet ut, veldig viktig. Og være villig, og dette superviktig, være villig til å avslutte et spor som på en måte ikke leder noe hen, og begynne på et nytt et. Og det tror jeg for eksempel mange sånne store IT-prosjekter, det skulle man ha gjort oftere. Ja. Fordi at veldig ofte så sier de folkene som har vært involvert i det, så sier de at ja, nei, men vi skjønte jo egentlig ganske kort tid ute i dette prosjektet at dette ikke kom til å bli bra. Men hvorfor stopper man ikke da? Ikke sant? Altså hvorfor gjør man ikke det? Jo, altså det du på en måte blitt dedikert til det, du holder ut, du tenker, ja, men hvis det skjer, så får vi det vel til, ikke sant? Men når du begynner å få sånne tanker, det ofte et veldig bra signal om at nå tar vi en fot i bakken du, og tenker oss litt om. Og kanskje vi heller skal gå inn på et annet spor. Og, ikke sant? Dette komplekse, uforutsigbare problemet, det er viktig å stå i prosessen. Ha tålmodighet. Det er ikke sikkert at dette klarer vi å løse innenfor, la oss si, en sånn ramme. Det ser vi med, vi driver en del med forskning som i samarbeid med virksomheter, og de skal jo helst ha løsningen i går, ikke sant? Altså, hvordan vi skal på en måte for eksempel heldigitalisere en byggeprosess, ja, det skulle vi egentlig helst ha visst i går. Men sorry, det vet vi ikke. Og vi på en måte i en sånn, vi i en prosess, og vi må stå i den prosessen. Men så må vi gjøre smarte ting underveis, som for eksempel avslutte spor som ikke leder noen steds. Og vi må ha effektive møtepunkter. Ikke sant? Altså vi må dele erfaringene som vi har gjort i disse ulike gruppene,
Men det må være effektivt. Altså det å ha flere dager sånne samlinger som tværer ut med utrolige presentasjoner, ikke sant? Altså det hele tiden liksom, ok, hva gjør vi nå videre? Vi må liksom hele tiden være på den der tredemølla. Hvordan kommer vi oss nå videre? Nå er vi her, hvordan kommer vi oss videre? Ikke sant? Altså det er på en måte den holdningen som må være inne i sånne samarbeid. Og, sant? Jeg prater om det hele tiden, speed. Altså det vi vet faktisk ifra kreativitetsforskningen, det er det at når tingene, altså når du har på en måte tidspress på å gjøre ting, så blir faktisk folk mer kreative. Det er ganske interessant. Og det har vi forskningsfunn på, at det er faktum. Så det å ha tempo og speed i prosessen, det er smart. Ja. Så dette er å binde det hele sammen. Så, sant? Vi må ha godt samarbeid innad i gruppene, som er på en måte delgrupper i prosessen. Vi må binde det hele sammen mellom gruppene. Og så blir jo da selvsagt det siste spørsmålet, hvilken type ledelse kreves egentlig for dette? Ikke sant? For det må være en slags ledelsesfunksjon inn i dette her. Og jeg vil jo si at vår tradisjonelle måte å tenke ledelse på er kanskje ikke den mest interessante i denne sammenhengen her. Og der har da Amy Edmondson og Jean-François Harry, de har kommet med noen forslag. Dette er hentet fra en bok som de har skrevet som heter Extreme Teaming. Der de da spesielt ser på hvor slags ledelse er det som kreves når du skal få til sånne ekstrem team efforts da, som jeg på en måte har pratet om her. Og det du må gjøre, du må ha fokus både på relasjoner og du må ha fokus på oppgaver. Sant? Og veldig ofte i sånne samarbeid så blir det kanskje veldig mye fokus på de oppgavene vi skal gjøre, men egentlig ikke har vi på en måte et klima, et miljø som gjør at folk bidrar med det beste. Det blir på en måte det relasjonelle, ikke sant? Så det relasjonelle det går på fokus på følelser og relasjoner, mens oppgavene handler om fokus på kunnskap og ferdigheter. Og disse må vi på en måte se i en sammenheng. Så for eksempel i byggenæringen så er det ingen problem med fokus på oppgaver. Jeg tror alle prosjektledere som jeg har truffet, det er veldig oppgaveorienterte. Men det varierer ganske mye hvor relasjonsorienterte de er. Og det er på en måte et område, og det har vi identifisert også, at det er et område som man trenger å utvikle mer kunnskap på. Og det gode, mange tenker at ja, men det er en personlig egenskap, om du er relasjonsorientert eller ei. Nei, det kan trenes. Og noen er det mer naturlig enn andre, men det er noe som kan trenes. Og det handler veldig mye om bevisstgjøring, skjønne hvordan din adferd påvirker hvordan andre opplever ting. Sant? Det handler veldig mye om det. Og det er ikke alle som har på en måte like godt innebygd radar på, dessverre. Og så er det ikke sant, andre på andre siden her, så er det da dette her med å motivere og fasilitere. Og så motivere, det handler jo om å skape energi for det arbeidet vi holder på med. Ikke sant? Og veldig ofte, hvis dette er på en måte noe som appellerer til hjerte og følelser, så kommer den der energien av seg selv. For de folkene som er involvert i dette arbeidet, de er så engasjert i dette, at det kommer helt av seg selv. Og veldig ofte så skaper de den energien i sammen også. Ikke sant? Så det er ikke nødvendigvis noen ledere som skal liksom holde sånne pep-talk for deg. Dette kan mange ganger komme helt av seg selv, for folk føler en stor dedikasjon for det de skal gjøre. Men kanskje det som blir den viktigste lederoppgaven, det er å fjerne barrierer. Og jeg nevnte noen innledningsvis. Altså hvis det er slik at du ikke har tid til å drive og jobbe med dette utviklingsarbeidet, fordi du har mange andre arbeidsoppgaver, så det er et eksempel på en sånn barriere. Hvis det er slik at du mangler ressurser, ikke sant? Andre typer ressurser, ikke bare tid, men andre typer ressurser for å gjøre dette arbeidet, så er det en sånn typisk barriere. Hvis det er sånn at ja, vi er med i dette samarbeidet fordi vi tenker at det er vi som skal få nytte av det, det er en sånn type holdning som er en sånn barriere. Tenker meg i stedet for vi, sant? Og det er veldig mange organisasjoner som samarbeider på kryss og tvers,
som egentlig tenker opportunistisk på det samarbeidet, at dette skal vi virkelig få noe ut av, som skal bare være til vår fordel. Og da har det på en måte mistet liksom det som på en måte var det som startet det, og som på en måte skapte energi rundt det i utgangspunktet, da har det mistet det av synet. Det er et eksempel på et ikke delt mål, ikke sant? Så som sagt, dette er de dimensjonene som vi må tenke på. Det som da skjer i forhold til dette her med å motivere og ha gode relasjoner, det bygger da, sier Edmundsen og Harvey, det bygger da en engasjerende visjon. Sant? Så folk liksom føler at dette er noe som de virkelig har lyst til å jobbe med og forstå og gjøre en innsats på. Og det er ofte et sånt signal at folk er supermotiverte. Det går som regel og tenker på dette problemet hele tiden og er på en måte fullstendig engasjert i det de holder på med. Da har de energi, og da brenner de for det saken. Hvis vi da ser i forhold til dette med oppgaver, så er det sånn at det må tilrettelegges slik at du muliggjør hurtige handling, ikke sant? Sånn at så dette med speed er veldig viktig i disse her arbeidene. For hvis ikke, så mister man liksom litt momentum i prosessen. På dette med fasilitere, kultivere psykologisk trygghet, ikke sant? Altså, det er lov å gjøre feil. Du kan komme med ideer som du ikke helt har tenkt 100% igjennom, og du blir ikke kakka i huet for det, og så videre og videre. Ikke sant? Du føler at i denne gruppa her, så kan jeg på en måte nesten si det jeg vil, uten at det på en måte får noen konsekvenser. Og på oppgavesiden så handler det da om å utvikle felles mentale modeller, og dette er veldig mye knyttet til disse målene som vi har pratet om. Men dette, altså mer, liksom, hva er det som egentlig ligger under disse her dimensjonene og i disse boksene? Altså, hva betyr egentlig å bygge en engasjerende visjon? Hva betyr å muliggjøre hurtige handlinger? Hva betyr å utvikle felles mentale modeller og kultivere psykologisk trygghet? Det er områder som vi fortsatt trenger å skaffe mer kunnskap på. Og det er sånne områder som vi er interessert i å jobbe videre med og som vi driver på med i forskningen vår. Men dette er i alle fall på en måte en prøve å sette det inn i en sammenheng. Og det som er interessant å se her, ikke sant, det er ikke kanskje det vi tenker på som tradisjonell ledelse her, ikke sant? Altså, og det er litt viktig å tenke på. Det er ikke nødvendigvis ledelse, er ikke nødvendigvis knyttet til en posisjon, men den er mer knyttet til en funksjon. Altså, det vil si at folk tar lederroller. Og det er ganske interessant å se nå rundt mange sånne sosiale bevegelser. Altså, man kan jo kalle det som disse ungdommene gjør som protesterer mot klima, der de har Greta Thunberg som sin fremste leder. Hun har tatt den posisjonen, sant? Og hun får den av de andre. Og det er veldig ofte sånn det er, ikke sant? Det er ikke sånn at du blir ansatt i den posisjonen. Du tar den, du får den. Og det er litt interessant å tenke på, men ledelsesfunksjonen er der allikevel. Og det er en litt annen måte å tenke ledelse på enn det vi tradisjonelt sett er opptatt av. Og at ledelse her i denne sammenhengen her handler veldig masse om å få til gode interaksjoner mellom ulike typer folk som nødvendigvis ikke naturlig samarbeider sammen. Ok, så vi skal gå litt sånn inn for landing nå. Jeg ser at tiden vi snart brukte opp. Men så kan du lure på, liksom, er det noen arbeidsmetodikker som vi kan bruke som på en måte kan hjelpe oss til å jobbe med sånne store problemer? Og da vil jeg si at det er en arbeidsmetodikk som er mulig og som brukes veldig masse. Det er dette med design thinking. Og grunnen til at den fungerer ganske godt i forhold til å håndtere sånne store utfordringer, for det første så er det sånn at du er veldig opptatt av å skjønne liksom, hva er det egentlig dette problemet handler om. Sant? Så problemet kommer umiddelbart i fokus. Og så er det sånn at du prøver å finne forskjellige typer løsninger, og så driver du med hyppig prototyping, så i denne prosessen så er speed veldig, veldig viktig. Sant? Og så har du på en måte, altså her ser du jo bare liksom en legg i en sånn prosess, fordi at her kan du gå i ring og starte på nytt igjen, ikke sant? Etter at du har gjort en test.
Så, ja, det fungerte så der. Det løser kanskje problemet vårt, men det løser ikke helt, så vi må gå tilbake, ikke sant? Og så videre. Men altså det som fint med denne formen for tenking, det for det første at den fremmer veldig masse kreativ tenking, og vi samarbeider ofte rundt liksom noen konkrete objekter, og det kan også være en veldig fordel her, ikke sant? At vi har på en måte noen konkrete objekt å samarbeide rundt. Hvis vi på en måte ikke helt vet hvorfor vi driver og jobber med klimatilpassning, altså la oss si for eksempel, altså hvis det på en måte et fenomen som dukker opp gjentagende, la oss si for eksempel at, ja, sånn som denne mannen, ikke sant, med disse rasene, eller at vi, eller at det kontinuerlig skjer en, blir masse overvann akkurat i det området, fordi når vi har styrtregn, det er liksom sånn konkret objekt som vi på en måte kan forholde oss til. I byggenæring så er jo dette veldig greit, fordi at der har vi objekter, byggerier, ikke sant, fantastiske, for å på en måte samles rundt og finne løsninger rundt. Men altså, dette er da en mulig arbeidsform. Det er ikke den eneste, men det er i hvert fall en som på en måte kan fungere for å få til den der hurtige. Og her kan du da liksom, hver enkelt gruppe kan holde på med sine, og så kan man gå sammen og koble og sånne ting. Men altså det å ha disse objektene, noe konkret å jobbe med, det kan være ganske viktig i denne sammenhengen her. Ok, så det var det jeg hadde tenkt å si. Så er det kanskje noen spørsmål? Tusen takk. Da er det tid for spørsmål fra salen, og da har Bjørn en sånn fancy mic som han kan kaste rundt. Yes, et spørsmål fra meg. Det går på, altså det å jobbe på tvers innebærer mer koordinering. Ja. Og det kan føre til bedre løsninger, mer innovative og så videre, men det fører også, i hvert fall min erfaring med det, at ting tar lengre tid. Mer koordinering innebærer mer tid. Er det noen måte å veie opp for det på? Ja, altså det i sånne tilfeller, det er akkurat der det der med disse kjappe iterasjonene kommer inn i bildet. Jeg tror at man sitter på en måte for lenge og venter før man på en måte begynner å sy sammen. Ja, men jeg litt uenig i det, for hvis du kan godt møtes ofte og ha regelmessige møter, men så er det hvis du er en hel organisasjon som jobber på den måten her, så har alle i møter ulike steder i ulike arbeidsgrupper hele tiden. Så det vi får tilbakemelding om som er organisert sånn, er det er jo mer møter, mer koordinering. Jeg føler jeg sitter i møter hele tiden, så kanskje løsningen er bedre, men ting tar lengre tid. Men poenget er det at jeg tror ikke du skal bruke denne arbeidsformen på alt du gjør i en organisasjon. Det tror jeg er et veldig viktig poeng. Jeg tror du må på en måte ha en tilnærming til dette som sier altså dette, det er jo på en måte ressurskrevende. Og du må på en måte plukke ut ting som virkelig er viktig, for det blir fullstendig kaos hvis alt det du gjør i en organisasjon skal organisere seg til denne måten. Så det er derfor jeg sier at dette er spesielt knyttet til store utfordringer, ikke sant, som er vanskelige og som krever på en måte kryssfunksjonelt og samarbeid da. Så for all del, gjør det ikke på alt, det blir bare kaos. Kommer hit. Ragnhild, det er Morten Eriksen Deidoff i Human Effect og Executive Growth Alliance. Veldig interessant. Det vi snakket om her oppe var, har du også studert hvordan initiativ kan komme i gang lavere ned i organisasjonen? Altså ikke sånn nødvendigvis at to organisasjoner bestemmer seg for nå må vi samarbeide, og det skjer på toppnivå, og så former man grupper. Men jeg tenker på nå i dag med initiativ på tvers av organisasjonens grenser og ekosystemer. Det å skape sånne initiativ, at en mellomleder kontakter en annen mellomleder, har du studert noe av det og sett om det har kommet noe ut av det? Ja, vi vet jo at det kommer sånne initiativ i organisasjoner hele tiden. Altså folk har jo hele tiden ideer til ting vi kan gjøre annerledes og bedre, og som også innbefatter at vi samarbeider på tvers av organisasjonsgrenser. Men det som ofte kan være et problem er at det eksisterer ikke et mottaksapparat for disse ideene. Sant? Så hvis du tenker i en tradisjonell hierarkisk organisasjon, så er det slik at dette må liksom alltid allokeres oppover i systemet. Fordi at noen må på en måte si at ja, men dette skal vi prioritere.
Og i alle fall særlig når det gjelder tverrorganisatorisk samarbeid, så er det veldig vanskelig å få til hvis ikke det er liksom akseptert hos den ledelsen i deg, hver av de enkelte selskapene da. Ja, og poenget mitt var egentlig det at ja. Det at det kan starte initiativ uten at det bringes opp på toppen. Ja. Altså en person går til en annen person. Ja. Vil vite noe om at organisasjonen min vet nå ikke at jeg ja. Går til den andre personen ja. Ja. I det andre selskapet. Ja. Og så begynner det å skje ting der. Ja. Og det er ganske spennende hva som ja. Da kan ja. Komme fram. Ja. Det var noe poeng mitt. Men ja. Du har ikke studert akkurat den framgangsmåten. Ikke akkurat den framgangsmåten, det har jeg kjørt. Flere spørsmål? Nei, men jeg kan bare si et ut til deg, ja. Jeg synes det er veldig spennende dette med byggenæringen, Daniel. Ja. Og jeg har vært så heldig å få lov til å jobbe i Statsbygd i 6 år, ja. Hvor du var det opp av huset. Ja. Vår direktør, Øyvind Kristoffersen, ble kåret til årets leder av HR-Norge, jeg tror det var 2013, fordi han under 22-7 gjorde den, ble sett til å gjøre den beste lederjobben. Og det var veldig komplekst det vi jobbet med i Statsbygd. Men jammen i meg var det godt. Vi hadde god ledelse. Ja, og det kreves, det er ikke sant? Altså det er også viktig at ledelsen skjønner det som foregår liksom ute i prosjektene. I alle fall i byggenæringen så er det helt avgjørende. Og det kan nok variere en del, altså hvor god den kjennskapen er. Og det er også knyttet til dette her med initiativene som kommer nedenifra. Ja. Altså det er vanskelig å få til gode sånne initiativ og få liksom gehør for dem, hvis på en måte ledelsen ikke skjønner hva de holder på med i det praktiske. Ja. Se, sånn hånd her. Man kan bli sprek. Mitt navn er Agnes Beate Stenfosse. Den modellen du hadde som går på å fasilitere opp mot oppgaver, der skriver du, eller der sier du, utvikle felles mentale modeller. Når man ser på den sånn, så kan man først tenke seg arbeidsmetodikk, men hva ligger du i mentale modeller? Kan du komme med noen konkrete eksempler? Ja, altså det handler egentlig om at vi har på en måte felles forståelse av hvor slags type problematikk vi står overfor. Vi vet ikke løsningen på det, men vi skjønner på en måte problemet. Så i sånne faser så er det er veldig viktig, og det er derfor design thinking er så interessant, fordi at den legger veldig mye vekt på å forstå problemområdet, og bruke masse tid og ressurser på det egentlig i prosessen. Og der svikter det nok, altså man skriver mandater for grupper og så videre, men min erfaring er at de er ikke likt forstått av alle aktørene, som regel. Fordi man har ikke satt seg ned og diskutert det. Hvor legger man i det, egentlig? Og det er jo grunnlaget da, for å lage felles mål, ikke sant? Så den fasen er veldig viktig, da. Har vi den der, ja? Jan Haugen, Skedsmo kommune, snart Lillestrøm kommune. Takk for interessant foredrag. Du beskriver jo de, kan si, ideelle trekk både internt i de gode arbeidsgruppene og idealtrekkene mellom gruppene. Kan du si noen ord om hvordan skal vi komme til den ideelle situasjonen? Det har vært sett litt på. Ja. Nei, altså det er jo på en måte jobben vår som forskere, det er jo på en måte å prøve å finne liksom, hva er det som skal til for at vi skal få dette til, ikke sant? Så, men det er klart at den prosessen fram mot dette, den kan, men jeg tror at det at vi vet hva som skal til, det gjør det lettere å få det til, ikke sant? Så det er jo på en måte det som også er vår ambisjon, at når vi på en måte klarer å konkretisere for eksempel hva betyr løsningsorientering, så er det, og vi kan for eksempel måle det, så kan vi måle i hvilken grad har vi løsningsorientering i dette teamet vårt eller ei, ikke sant? Det er på en måte vår rolle som forskere da, å komme frem til det. Men det er klart at omstillinger er aldri lett,
å gå ifra en kultur til en annen. Kulturendringer er jo noe av det vanskeligste du gjør når det gjelder omstilling og endring. Så det er ikke det at jeg sier at dette er lett på ingen som helst måte. Hei, Kari Magelsen heter jeg, og jeg veldig opptatt av teamproblematikk generelt, og i modellen til Edmundsen og Harvey så snakker man om dette og kultivere psykologisk trygghet. Hvordan gjør man det? Ja. Igjen da, det, altså det å skape, altså du, det, skape psykologisk trygghet er rett og slett ikke bare trykke på en knapp og så har du psykologisk trygghet. Det er noe som må skapes i en relasjon. Men det er blant annet, altså Amy Edmundsen, hun har operasjonalisert dette her i forskjellige dimensjoner. Jeg har det faktisk på lista mi her. Hun sier det at det skal være lov å gjøre feil i gruppa, at det skal være lov å dele ting som er vanskelig, at du skal akseptere forskjellige synspunkter, leve med usikkerhet, hjelpe og støtte hverandre, og at spesialisert kunnskap er verdsatt og utnyttet. Så dette er på en måte dimensjoner som er identifisert som skaper psykologisk trygghet. Men, som sagt, dette er relasjonelt, og alle aktørene må på en måte føle dette i relasjon til hverandre, ikke sant? Men det igjen at vi vet hvor liksom, psykologisk trygghet er, da, det gjør kanskje at vi da kan på en måte sette mer fokus på de rette tingene for å skape psykologisk trygghet. Ja. Google har jo gjort veldig mye forskning på en del av sine team, og en av de tingene de har kommet frem til i forhold til i hvert fall starte på jobben med psykologisk trygghet, for det er sånn sirkulært, ja. Det er faktisk bruke tid på hvordan teamet skal jobbe sammen, altså ja. Faktisk sette ord på det, ja. Definere mål, ja. Normer og regler, ja. For samspill. Ja. Og det er veldig viktig, og det ser vi nå, i hvert fall i byggenæringen, så er det en praksis som begynner å bli ganske vanlig, at man har en samhandlingsfase, der man lager rett og slett spillereglene for hvordan man skal samhandle. Men så må det selvsagt etterleves da. For det er liksom, noen tenker, ja, men nå har vi gjort det, ferdig med den, sjekk, og så går vi videre. Sånn kan det ikke være, det må liksom leve i teamet hele tiden. Yes. Ja, Helen Pank-Wilfeldt leder digitale HR- og arbeidsgivertjenester i Virke. Veldig bra foredrag. Jeg tenker den forskningen dere gjør er veldig viktig. Selv om ikke dere har forsket på alt hvordan man får det til, så tenker jeg at den modellen vil jo være en bra oppstart i et prosjekt å gå igjennom, håper å si, hver av firkanten og si hva legger vi i dette hos oss, uavhengig av hva liksom forskerne finner ut at kan bety. Men det å ha det som en, håper å si, bruker ganske lang tid på det i en oppstart for å si hva betyr dette hos oss. Ja, helt enig. Så det å skape den der, det fellesskapet, ikke sant? Altså det er ikke noe som kommer av seg selv, og det tror jeg er veldig viktig å tenke på, så helt enig med det at det vil brukes tid på det, skape fellesskapet. Ok, Ragnhild, begynner nærmer seg halv ti. Dette var veldig interessant. Jeg har et spørsmål til deg, fordi at du sa at det var to på en måte, grupper du snakket om. Det var både innenfor gruppen og mellom gruppen. Hva ser du av det du holdt på med? Hvor det sviktet først? Er det innenfor gruppen eller mellom gruppen? Altså, det kan svikte begge steder. For eksempel hvis du har en sånn gruppe som ikke har den psykologiske tryggheten, ikke sant? Kanskje ikke alle like løsningsorienterte og så videre, så kan det svikte der. Men det er klart at det vanskeligste er mellom gruppene. Fordi at det som da ofte skjer er på en måte at de føler på en måte en tilhørighet til sin gjeng, og så skal de plutselig liksom samarbeide med noen andre. Og der kan det da kanskje være lurt også å ha liksom personer som, altså at du rett og slett endrer gruppesammensetningen, så du på en måte mikser gruppene i neste iterasjon da, ikke sant? For det er en måte å liksom ikke få for sterk identitet til den gruppa du er en del av. For det er klart at hvis du er med den gruppa i mange iterasjoner, så blir den gruppa du er, hovedgruppa di, det blir vi, og så blir det de andre. Så dette er jo interessant i forhold til en sånn identitetsskaping, og det kan på en måte løses opp ved at du sirkulerer folkene litt mer. Ok,
Da hadde du siste plansjen din som heter Design Thinking. Kanskje vi skal invitere deg tilbake til denne fora her og snakke om design thinking i forhold til litt mer detaljer. Hvordan gjør man det? For det tror jeg er litt av, om ikke løsning, så et alternativ løsning til hvordan vi kan jobbe med dette her. Takk skal du ha, Ragnhild.